utrolig mye potensiale pakket sammen i 5-6 svære pappesker. Da skal du lage en til hver skole. Ja. Har du funnet noe til oss to da? Jeg har funnet litt. Jeg tror du skal få litt sånn sort og hvitt. Ja. Det er veldig mye kule print. Sånn som den. Ja. Den skal ikke bli en t-skjorte, men jeg liker veldig godt mønster. Og det er masse t-skjorter som har litt sånn sort og hvitt print. Sånn som den. Det er en jente-t-skjorte. Man kan jo bruke mønsteret. Skal jeg lage sånn lappe-t-skjorte, tenkte jeg. Kult. Og her er også en sort og hvitt med fjær. Tøft. Og du da, har du funnet noe du liker? Ja, jeg skal da få litt mer sånn røde farger da. Ja. For eksempel her har vi en topp. Og den er ikke noe sånn veldig fin her nede, men toppen er veldig fin i brystpartiet. Så da kan man eventuelt bruke da toppen på den. Og så kan man feste på den. Ja. Og så får man en helt ny kjole. Det skjønte til og med. Ja. Og så tenker jeg at man kan lage skuldre med dette skjerfet. Så får man sånne foldeskuldre. Ja. Ja, det er vanskelig å forklare. Vi skal ha lunsj med henne. Hvis jeg blir sulten backstage og sånn. Ok. Vi skal ha 2 små øl og en sandwich inn. Selvfølgelig alkoholfri. Ja. Men nei, dette tenkte jeg at vinneren kan få premien sin oppi denne. 50 000 i cash oppi der. At på Oscar så har de sånn konvolutt med snor, men vi har militærmatpops. And the winner is... Hvem er det, tror du? Jeg er veldig spent. Ja. Greit. Du får lage noen vesker til hver sko da. Ja. Og så etter jul så ser vi litt hva du har på gang til oss to. Ja. Da skal dere få komme hjem til meg og se hva jeg lager. Hjemme hos deg? Har du systudio der? Ja. Kult. Ses vi da. Ha det. Ha det.